Ja, Først vil jeg takke fiskeri- og havministeren for gode ord knyttet til fiskeria. Mange ting som jeg er enig med han der. Men jeg har noen spørsmål knyttet til havbruk. Jeg trenger kanskje en oppklaring, fordi når det gjelder havbruksskatten, eller lakseskatten som vi da sier, så har jo finansminister Vedum sagt at vi øker den litt, mens Vestre nettopp har sagt at vi øker den noe. Og så har vi jo sett på de ulike innspillene både fra DNB, fra verdens største oppdrettsselskap og mange andre som har pekt på at en får en skatt over 80% og i enkelte tilfeller over 100%. Og så skal ikke jeg gå inn i teknikalitetene, men mitt spørsmål er det slik, fiskeriminister, at du kan si at når Vedum har sagt litt, Vestre har sagt noe, så kan du kanskje sagt at det blir mye mer skatt? Det blir nok litt noe, og det tror jeg at ordkløveri rundt blir forholdsvis meningsløst, om jeg kan uttrykke meg så respektløst. Det som blir spennende å se fremover, jo hvordan Høyre velger å innrette seg når vi kommer til Stortinget med den endelige innretningen. I min verden så det sånn at en skatt som skal ta inn mellom 3,6 og 3,8 milliarder, da vil innretningen bety ganske mye. Men det kan ikke være sånn at forskjellen på, om jeg kan bruke bibelsk uttrykk her, forskjellen på himmel og helvete ligger i 3,6 på den ene siden og 3,6 på en annen innretning. Den har jeg litt vanskelig for å kjøpe. Vi har gjort de avklaringene vi har ment det var nødvendig å gjøre, knyttet til en normprisdebatt som har gått. Finansministeren har også skriftlig svart Stortinget og klargjort hva som vil være opplegget for 2023. Så vi i høring. Forventer at høringsinnspillene kan foreligge ganske snart. De skal vi se grundig på før vi kommer til Stortinget med endelig innretning. Jeg vil nok oppfordre ministeren til å finne et bedre uttrykk neste gang. Gratulerer. Takk. Vi har jo lagt merke til at det lagt til grunn et proveny på 3,6 til 3,8 milliarder. Men nå det flere, faktisk ganske mange, som har sagt at dagens innretning vil gi et mye høyere proveny, gjerne over 10 milliarder. Og det mange som også har etterlyst hvordan departementet har regnet ut sitt proveny, som altså ligger mellom 3,6 og 3,8. Hvis det slik at det flere, la oss kalle det store og seriøse aktører, som mener at provenyet faktisk ligger over 10 milliarder, vil ikke det være riktig overfor næringen, overfor alle andre, at departementet nå viser kortene og viser hvordan en har regnet ut dette provenyet på 3,6 til 3,8? Statsråd Skjæran. Det noe sånn at når vi kommer til skatt, så det Finansdepartementet sitt ansvarsområde, og det ikke mitt konstitusjonelle ansvar. Og derfor det også sånn at de tekniske detaljene i det tror jeg at jeg vil overlate til finansministeren å besvare. Det finnes det nok mange gode anledninger til. Det jeg har lyst til å si, at det noen ting som ligger fast, som har vært regjeringens utgangspunkt hele veien. Det handler om at vi har stipulert det her til å ligge i størrelsesorden 3,65 til 3,8 milliarder. Vertskommunene skulle komme bedre ut enn tidligere. Vi skal ha et minstefradrag som gjør at de minste selskapene ikke omfattes av denne skatten. Og jeg trygg på at når vi legger fram en endelig innretning etter denne høringen til Stortinget, så skal det levere på det samme, og så håper jeg at det mulig at man kan finne en bred samling rundt noe som vil være viktig for nasjonen vår, som vil være viktig for kystsamfunnene våre, og som på den måten også vil være viktig for videreutvikling av en kjempespennende næring.